Mange av de som velger å gifte seg, bærer et slør. Faktisk så er dette en overtro som er over 2000 år gammel, noe man muligens ikke tenker over den dagen man selv eventuelt bærer et slør. Oldtidens romere trodde på onde ånder som kom for å kaste ulykke over brudeparene, og spesielt utsatt var da bruden. Og for å lure åndene måtte bruden bruke slør. I noe senere tid, da man begynte å kle brudepikene lik som bruden, var det for å forvirre åndene slik at de ikke skulle finne bruden. Det var også romerne som startet skikken med å bære bruden over dørtreskelen. De mente at dørtreskelen var oppholdssted for onde ånder, og siden åndene kunne ta bolig i bruden via fotsålene, så måtte hun bæres inn.